Oh, hei. Ok, jeg har en god en. Hva engelsk ord for ny? Det new, ikke sant? Hva heter hovedstaden i Amerika? Ha! Du sa New York, eller du tenkte New York, ikke sant? Men det jo ikke det. Capital. Capital. Hello. Ha, kult. Ha? Hei, velkommen til Brettspillet Takeras. Denne episoden her skal handle om penger. Nei, ikke helt, men capital. Hovedstad. Capital, capital. Det litt sånn engelsk penger og hovedstad, men... Capital Lux fra Eide Svensson og Kristian Østby. Norske designere. Norsk spill. Det kom ut i fjor. Det varer da 20-30 minutter, og går fra 2-4 spillere. Hva handler det om? Ja, spillet er veldig enkelt. Her har vi 4 kort som representerer hovedstaden. Og så tar vi et tilfeldig kort, og så legger vi det der til å starte opp spillet. Målet med spillet her, det er å ha masse poeng i din egen by, som ikke overgår hovedstaden. Og det fungerer sånn. Starten av spillet, så trekker du noen kort. Så skal du da drafte. Da må det ikke stokke her da. Men du trekker da 2 kort å beholde, sender resten videre. Og så får du en ny kort fra naboen din, velger 2 kort derfor, og sender videre igjen. Så på den måten så har du litt kontroll eller oversikt på hvilke kort som finnes i spill. Men du vet jo ikke hva de andre har beholdt. Så det er litt sånn tilfellighet med stokkinga, men den balanserer det godt ut siden vi har en liten drafting underveis. Men startspilleren, han skal da gjøre et valg. Skal gjøre 1 av 2 valg. Det er å spille kort foran seg. Eller spille kort i hovedstaden. Som jeg sa, målet, hvis jeg spiller foran meg, så har jeg 3 her. Målet med spillet, det er å ha nok poeng her som ikke overgår samme fargen i hovedstaden. Og så nå har jeg 3 poeng, hovedstaden 0. Den overgår. Men det går fint inntil runden er ferdig i alle fall. Hvis vi i løpet av spillet klarer å bygge på, si den, så har jeg nå 3 poeng mot 4. Så det går trygt. Jeg må bare passe på at det ikke skjer noe. Men det er selvfølgelig litt mer enn bare det. For eksempel, det kortet her sier at du trekker 1 kort til fra bunken fra toppen. Et vanlig sånn kort. Og det er jo greit nok, da har du masse valg. Men det er en liten hak med det senere. Kortet her, la det ta en sånn gullbrikke. Det er også veldig bra, det kan gi deg også poeng, men det kan også bruke til å redde deg fra en nødsituasjon. Kortet her, da kan du ta et tilfeldig av disse her, som da øker eller synker verdien på den plassen du legger den. Og du har kunnskapen på hva som ligger der, men det ligger med ansiktet ned, så de andre vet ikke. Men andre kan også spille på det kortet her. Og til sist har du denne. Når du spiller på rosa, så må du ta et kort fra de andre bunkene i hovedstaden, og redusere deres av de, og øke din egen verdi. Det er skummelt av å se. Så selv om du har lyst til å øke verdien i hovedstaden, med å legge kortet der, så må du ta konsekvensen av den handlingen, eller bonushandlingen som er der. Og bonushandling er ikke nødvendigvis bra. En runde slutter, så snart en spiller er tom for kort, og da får alle andre en sjanse til å spille kort. Nå er runden ferdig. Så her har vi da The Capital, med modifiseringskort, spiller 1 sine kort, og spiller 2 sine kort. Så det første vi gjør, det er å da avsløre... Nei, vent litt. Det første vi gjør, det er å legge ned kort. Hvis du har flere kort igjen på hånd, så må du spille de. Så det er ulempen med å ha den. Hvis du har for mange kort på hånd, så må du spille de. Og da sier han har 3 kort da, så må du spille de foran deg, sånn. Men, la oss si at vi ikke gjorde det. Selvfølgelig, du kan jo ha kort på hånd som du har planlagt å legge ned likevel, så du bare sparer det til slutt, fordi du må spille det, og det blir spilt på en måte som en gratis handling. Men, da avslører vi alle disse modifiseringskortene, noe sånt det. Oi da. Her, summen av gul, det er da 4 pluss 3 minus 3, så 4. Du ønsker ikke å overgå 4, her overgår han det sterkt. Og hvis du overgår det med 1 eller mer, så mister du alle de kortene dine i fargen, noe sånt det. Så er det grønn. Her er det da 11 pluss 4, 15 pluss 4, 19. Ja, veldig innenfor med 6 mot 19. Her har vi da 11, 12, 13, 14, 15, 14 mot 11. Det er også innenfor. Og 10 mot 8. Det er også innenfor, så alle de var innenfor. Neste spiller, sjekker da. 11 mot 10. Ikke så bra. Men her kommer gull inn. Hvis han legger en gullbrikke der, hvis han har en gullbrikke der, så kan jeg legge den der, og da er den redusert med 1. Så nå er summen 10 her. 10 mot 10, helt bra. Så er det her. Da har vi 11, 12, 13, 14 mot, hva de sa for noe? 11, 12, 13, 14, 15, 14. Helt fint. Trenger ikke gjøre noe med den. Så er det 3, 4, 5, 6, 7 mot 4. Det går ikke så bra. Hvis du hadde hatt masse gullbrikker, så kunne du spilt de, men de er vel poeng i seg selv, så kanskje ikke verdt det. Så du mister alle de gule.
Nå er det bonuskort. Den som har høyest verdi i hver farge får beholde et kort. Så han har jo høyest i begge to, for han var godt unna, men han var akkurat på grensa. Tar du høyeste kortet du har, og legger det vekk som bonuskort, i hver farge du har mest i. Og som det. Da er du svakere til neste runde, men du har sikrere poeng også. De her kan du ikke miste. Det er en runde, og vi spiller tre runder. Ja, det var Capital Lux fra Aporta Games, et norsk selskap, og norsk og sånne spill. Og det er veldig elegant. Ja, det er en filler, altså. Det tar maks en halvtime å spille etter det, men du føler du har god valg underveis, og det er interessant å prøve å manipulere dine ting mot Capital i forhold til andre spillere sine. Så jeg synes det er et kjekt lite spill med mange gode valg, og ja, grafikken er jo gøy nok. Det er jo ikke et veldig tematisk spill. Det handler om tall mot tall. Litt som Lost Cities. Du skal bare passe mot dine tall mot de tallene der borte. Og det var tall mot tall mot tall. Men det er veldig enkel oversikt, og det er veldig enkelt å forstå hva de kan gjøre, og det er veldig enkelt å telle også. Og tre runder, så er det ferdig, og vips, spillet har kåret en vinner. Så, Capital Lux, det er en fin filler, både for to spillere og fire. Jeg foretrekker kanskje med tre eller fire, for det skjer litt mer endringer på brettet her enn med bare to. Så jeg liker det bedre med flere spillere, bare fordi at det er litt greit med den der uforutsigbarheten, synes jeg, i det spillet her. Men det er litt sånn smak og behag. Ok, det er Capital Lux, en varm anbefaling for meg. Bare sjekk det ut. Ok, takk for at du så på, og jeg håper å se deg i neste episode. Og husk som alltid, vennlig sjekke innom min Patreon-konto på patreon.com/tagras for å se hvordan du kan stemme fram det neste spillet skal anmelde. Og ikke minst gi meg støtte hvis du ønsker det, og tenk å stemme hvis du ikke vil. Ok, takk for at du så på. Del med venner, kommenter og skrik ut om brettspill, for brettspill er gøy. Takkis.